Terje Brofoss, mest kjent som Haruten Pushwagner, er en norsk kunstner som er verdenskjent med internasjonal suksess med sine pop-art-inspirerte verk, men veien fram til suksess har vært kronglete. Karrieren til Haruten Pushwagner. Det hele startet med da han møtte Aksel Jensen på Urinalet på Kunstnernes Hus. Jensen ville vekk fra den borgerlige romanformen. Han ville lage billedromaner som kunne appellere til de store massene. Han hadde hørt om Brofoss sine tegnekunnskaper. 1971 ble en drastisk affære for Pushwagner. Han levde som uteligger, og han levde av å selge tegninger. Pushwagners karriere spiret først i 1972 da han møtte sin første kone Sally, som ga han husly. Dette medførte at han kunne ferdiggjøre den dystopiske tegneserien Soft City, som er et av hans hovedverk, som sto ferdig i 1976. Det internasjonale gjennombruddet kommer først 40 år senere. Det er Soft City som gir ham anerkjennelse både på Berlin-biennalen i 2008 og Sydney-biennalen samme år. Kjennetegner egentlig Pushwagners bilder? De er dystopiske, de er bysantropiske. Pushwagners kunst er preget av at han har stått utenfor samfunnet. Han har et samfunnskritisk og misantropisk blikk på relasjoner, systemer, arkitektur, moderne menneskers livsstil. Verkene hans fremstår også som pessimistiske om hva som venter menneskene i fremtiden. Kunsten hans plasseres i pop-art-sjangeren. Pushwagners kunst har referanser til Andy Warhol og andre kunstnere i pop-art-tradisjonen. Typisk for pop-art, sterke farger, referanser til reklame, populærkultur og tegneserier. Created using Powtoon.